Da skal dere være hjertelig velkommen til et bokträff under Ottamartna. Fullstappet telt. Så spørs det om det blir noe fyr I teltet etter kort her. Tilfelligheter gjør at I høst så falles altså to viktige bokutgivelser til lokale krefter som på ulike måter beskriver da sentrale formingsår til Otta og Sel kommune etter 2. verdenskrig. Jan Petter Ammervoll, født I 44, midt I Otta sentrum, rett på andre siden av Storgata her, fikk en barndoms- og ungdomsår. Han gir oss da en skildring nettopp til sine år I Otta sentrum og I Sel kommune, 50-årene, 60-årene. Det en personlig beretning fra Jan Petter. Der legger han vekt på å presisere at det hans opplevelser til kante var å vekse opp som vel en mer enn vanlig aktiv gutt og ungdom disse årene. Beskriv kultur, kulturutvikling, samfunnsutvikling, vennskap og kameratskap, kulturliv, men kommer også inn på at det var, slik det vel I alle samfunn, brytninger, bruker vel uttrykket at det var I sosial lagdeling. Ikke alle hadde like muligheter den gangen del, slik det vel den dag I dag. Så kommer vi nå inn på at spenningsforhold mellom Otta og Sel kommune på den ene siden og bygdelag, kommuner rundt oss, det ikke noe nyere dato. Slik hadde det også vært helt fra oppvekståret Jan Petter. Vi skal drive på cirka til sammen en times tid, og Jan Petter kommer da som sekvens 2 sammen med Ole Petter Hansen. Og de skal ha en samtale med utgangspunkt I boka. Og skal starte med den andre boka, Truls Jefsen sin biografi om Ola Dahl. Mange har flere ganger over mange år pratet om at Ola Dahl han fortjener en biografi. Og endelig så det altså en Truls da, som tar tak I det store arbeidet. Og lanserer da nå I forbindelse med Martnan sin Ola Dahl-biografi. Truls kjenner oss jo som en erfaren biograf med nasjonal anerkjennelse. Jeg tror du har Truls gitt ut I hvert fall 5 biografier tidligere. Arne Næss, fjellklatren og filosofen. Asbjørnsen. Og Mo med Korsin biografi. Han har skrivet om Finn Alnes. Og nå altså Ola Dahl. Hans Børli må jeg selvsagt nevne som en svært viktig og svært god biografi. Til forskjell fra Jan Petter, da, så jo Truls sin tilnærming historikeren, som da gjennom et nitidig arbeid med å hente fram kilder og gjennom utallige intervjuer med folk som kjente og opplevde Ola Dahl har forfattet en svært interessant bok. Jeg har så begynt på å lese de første 100 siden, og det må alle sammen gjøre I likhet med bokas Jan Petter. Hva var det som skapte politikeren Ola Dahl. Hvilke drivkrefter var det bak hans politiske gjerning som ordfører og Steinar fylkesordfører? Hvilke metoder hadde Ola Dahl for å få de resultater han oppnådde? Hvilke nettverk, hvilke støttespillere og tidvis kanskje også motstandere møtte han da I sine mange år som sentral politisk skikkelse I Sel, I Gudbrandsdalen,
i Oppland og med nasjonalt nedslag. Da ønsker jeg en Truls velkommen opp på scenen. Det skal bli spennende å høre hva du har forfattet, Truls.